Kapernaum, som betyr trøstens by, eller Kvar Nahum, en vakker liten ruinby like ved Genesaretsjøen. I oldtidens Israel var det en fiskelandsby med ca. 1500 innbyggere. Når man besøker stedet i dag, fremstår det nærmest som et museum, bortsett fra den katolske steinkirken som er bygget der Peters hus skal ha stått, og der Jesus helbredet Peters svigermor fra feber. Markeringen av Peters hus. Ni ser den er bygd i svart sten. I tillegg til apostelen Peter hadde også Andreas, Jakob og Johannes og tolleren Matteus sitt hjemsted her. I Kapernaum var det også Jesus bodde, da den lamme mannen ble heist ned gjennom taket. Og det står i Lukas kapittel 5 fra vers 18 til 25. Så da kom det noen menn bærende med en mann på en båre. Han var lam. De prøvde å bære ham inn og legge ham ned foran ham. Men de fant ingen vei til å få båret ham inn på grunn av folkemengden. Da steg de opp på taket, og mellom taksteinene firte de ham ned på båren midt foran Jesus. Men da han så deres tro, sa han, «Menneske, dine synder er deg forlatt.» Da begynte de skriftlærde og fariseerne å tenke og si, «Hvem er denne som taler spottord? Hvem kan forlate synder uten Gud alene?» Men Jesus kjente tankene deres, og han svarte og sa til dem, «Hva er det dere tenker i deres hjerter? Hva er lettest å si? Dine synder er deg forlatt, eller å si, stå opp og gå. Men for at dere skal vite at menneskesønnen har makt på jorden til å forlate synder, så talte han til en lamme. Jeg sier deg, stå opp og ta båren din og gå hjem til ditt hus. Og straks sto han opp for øynene på dem, og han tok opp det han lå på og gikk hjem til sitt hus mens han priste. Vi tittar lite närmare på vad ni kan se här nu på vänster sida. Östra delen, som inte är utgrävd av Kapernaum. Förstår ni att det var ganska stort?